Ja, pleier å være veldig bra her. Men det er jo noen dager du kommer opp her som det biter overalt, og det er de beste som vinner uansett. Det er mange som tror det er flaks, men det er som regel de samme som gjør det bra hver gang. Så det er der vi... Være rask, det er viktig.